Prøver du igjen? Ja, dette her. Prøv! Da klepper jeg ledningen min. Skjønner du hva jeg mener? Er du ruset her? Nå forsvinn! Forsvinn! Du tror kanskje ikke jeg har ringt på politiet, men det har jeg. Ja, jeg kan ringe igjen. Han sa jeg skulle gå bort og snakke til deg. Hvis ikke du slutter, så ringer jeg igjen. Ha det helt klart for deg. Ja, gå da. Gå av gården.